Du er verdens kuleste datter, og da må jo vi reise til Europa i verdens kuleste bil. Har du fiksa Mustangen? Skal du til farmor? Ja. Kan ikke jeg bare få de bilnøkla? Hallo, det er deg også. Jeg og Mina, vi skal på ferie i den Mustangen, og det skal vi gjøre i dag. Jeg har solgt bilen. Vær så snill å høre på meg. Jeg har ikke noe valg. Men når du er så syk i det huget ditt, du tenker faen ikke bare enn deg selv.